Mogło bardzo perfekt tylko pery, tak. This is Sparta! Det var sånn. Nei, jeg gikk å chase meg. Jeg bare ulte han ned. Jeg bare følte han var ned. Selv om jeg er blind. Bomma du nå? What? Easy. So much easy. Easy! Hva får jeg? A minus? What the fuck? Nope. Why? Why? No.